Er det blitt mandag 7. desember, og i dag skal det handle om raushet. Og aller først så har jeg lyst til å snakke om hva raushet ikke er. Raushet er ikke unnfallenhet. Raushet er ikke å si ja når jeg egentlig mener nei. Raushet er ikke å jatte med for å få sympati eller for å oppnå noe. Det ligner mer på frykt. Når jeg sier ja når jeg mener nei, så har det med frykt å gjøre. Frykt for at jeg ikke skal få være med i gjengen, frykt for at folk skal synes jeg er ikke snill nok, frykt for å ikke være bra nok, rett og slett. Det raushet er, det er først og fremst for meg å lete etter det beste i folk som jeg møter. Det er en raushetsøvelse som aldri stopper. Og raushet er å unne andre mennesker suksess. Det har vært en veldig vanskelig øvelse for meg. Men jeg jobber stadig vekk med å glede meg over at andre har det bra, og at andre gjør det bra. Det er en god raushetsøvelse. Raushet er mange ting. Raushet er åpenhet. Raushet er å lete etter gode ting som mennesker gjør, og fortelle dem det. I det hele tatt, raushet er mange ting, og det jeg lurer på er hva raushet er for deg. I dag så kan vi gå rundt og tenke litt på hva du kan tenke på, hva er raushet for deg. Og så skriver dere historier. Det er utrolig spennende og hyggelig og utviklende, rørende å lese kommentarene deres. Og spill inn alt dere kommer på. Tenk på hva raushet er i dag. Det samme. Vi ses i morgen.